på Latter Live i kveld. Eller han der som kommer inn i sånn rullestol med sånn gasstank bakpå. Nei, dette var noen gang ta del igjen. Do you like what's happening here? Who would like to comment on this? Hvis jeg som mann spiser paranøtter og ligger med en dame med nøtterlager, så dør jeg. Here we have one of the more fascinating beings in the world of comedy. He's sleeping now, but we shall try to approach him with carefulness and joy. Please follow me. The alpha male is one of the most aggressive comedians in the entire group. He watches us carefully, but he has not yet caught our scent, and therefore he's blissfully ignorant to our presence. He grows a beard as if to hide his horribly deformed chin. Not only one chin, but several chins tucked under his chin. Now, he's preparing his testosterone by wriggling around on a grey sofa. Later, he shall embark on a quest up one floor to make people laugh. Hvorfor er det sånn at det alltid er folk som... We're done here now! Alt det her... Hallo? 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 Går det bra? Ja, der oppe også? Ja, så flott. Jeg heter Christian Mikkelsen. Jeg kommer fra Oslo, men har bodd mange år i Bergen, og det er veldig fint å komme tilbake igjen. Er det mange fra Oslo her? Ja, det var ikke så mange som jeg hadde trodd. Er det mange som ikke er fra Oslo her? Ja, det var ikke så mange som jeg hadde trodd det heller, men det er greit. Men jeg kommer ikke bare fra Oslo da. Jeg kommer nærmere bestemt fra Oslo Vest. Ja, du kjente på den murringa med en gang. Og det er litt sånn ubehagelig for hver gang jeg sier at jeg kommer derfra. Altså, jeg kommer ikke bare fra Oslo Vest, jeg kommer nærmere bestemt fra den kapitalistiske ghettoen kjent som Holmenkollen. Og hver gang jeg sier at jeg kommer derfra, så er det sånn, åja. Jeg kan tenke meg at det er hummer og champagne hver dag. Altså folk, jeg møter på stigma og fordommer hele tiden da. Så når jeg skulle begynne på universitetet i Bergen, så tenkte jeg at jeg skulle prøve å skjule litt hvor jeg kom fra. For å være litt sånn lite spesifikk rett og slett. Så samtalen begynte sånn at jeg spurte de jeg møtte først sånn, ja, hvor kommer du fra da? Og så sa de noe sånn som, nei, kjem nå fra Nordreis, sa jeg da. Og da kunne ikke jeg en dritt om Nordreisa, ikke sant? Så jeg kunne ikke spørre noe tilbake. Men da han er rett på det, sånn, ja, hvor kommer noe du fra da? Og da tenkte jeg at jeg bare skulle si Oslo, ikke sant? Ikke være mer spesifikk. Men da har han plutselig jævlig lommekjent da. Han fra Nordreisa. Sånn, ja, hvor da i Oslo? Du skjønner, jeg bodde der et par uker, så onkelen min før jeg skulle studere X-Fil på Bali. Og da ble jeg sånn... Jeg prøver å si et sted som ingen har hørt om da. I Oslo så er det sånn, nei, jeg vokste opp på Svenstun. Svenstun, ja. Ikke det sånn cirka 3-4 trikkestopp fra Holmenkollen da? Syns jeg så det på der, skjønner du. Og da kan ikke jeg si en dritt tilbake da. Da må jeg begynne å lese meg på alle små drittsteder i hele Nord-Norge. Så neste gang han sier Nordreisa, åja, Nordreisa, ja. Er ikke det sånn innavla alkoholisert kommune uten innlagt vann da? Syns jeg så det på der, skjønner du. Ja, takk. Men, altså, det er ikke så lett å vokse opp på Oslo Vest som alle skulle tro. Jeg er jo nå 1,94 høy, som dere kanskje ser. Men jeg har bare vokst ca. 10 cm de siste 8 årene. Og det innebærer at jeg var jævlig høy på barneskolen. Jeg var 1,72,5 høy i 6. klasse. Det er sånn freakshow-høy. De andre barna kalte meg liksom friminuttets Eiffeltårn. Og kom ut i skolegården sånn, kom her, vi går og dytter Christian, han har så jævlig dårlig balanse! Og jeg stod der og vogga i 20 minutter, ikke sant? Jeg fant jo ikke tyngdepunktet mitt før jeg var 16. Og gikk hjem fra skolen, de andre barna kom etter meg sånn, Goliath, Gygrid, kom her da! Og unger på Oslo Vest, de kaster ikke steiner etter deg, de kaster iPhones. Så jeg hørte bare sånne ringelyder som fløy forbi. Og jeg fikk ikke noen støtte hjemmefra heller, for mine foreldre var sånn typiske sånn Oslo Vest-foreldre, som liksom var ute og reiste hele tiden. Altså, jeg kunne lese om foreldrene mine i Dagens Næringsliv en gang iblant. Liksom, ja, pappa er i Tokyo, det var som en reiseblogg for mamma og pappa.
Og det førte jo til at jeg trodde at hun au-pairen som jeg hadde var moren min i 13 år. Og det er ganske rart med tanke på at hun het Sort Skinn og kom fra Filippinene. Altså hun var like høy som en bruskasse. Men hun var alt jeg hadde da, ikke sant? Og Sort Skinn, hun var vokst opp på Manila i en sånn streng katolsk oppdragelse da. Skulle liksom ta meg over samme lest. Så jeg kunne sitte inne på rommet mitt en dag, og så kommer hun plutselig sånn: Get out here now! You need to eat faster! You need to ride faster! We are going to school now! Altså, det var som om hun leide en hest i skolen. Det er ikke rart jeg ble 1,94 høy, så mye nudler jeg trøkket i meg i 13 år. Hadde min egen personlige Pol Pot som bodde i kjellerleiligheten. Men Sort Skinn, ikke sant? Hun var alt jeg hadde. Altså, når det var skoleavslutning og sånn, jeg visste at mamma og pappa, de hadde ikke tid til å komme, ikke sant? De var jo ikke i landet engang. Men Sort Skinn, hun var alltid der. Og jeg kunne ikke se henne over seteradene, for hun var jo bitteliten, ikke sant? Men jeg visste at hun satt liksom mellom noen stoler der, for jeg hørte liksom sånn: You sacristian! This is the worst Christmas ever! Ja, føler meg ganske klar. Pulsen er, men det er stadig høy hvilepuls. Stadig. Den blir alltid høyere rett før, så smeller det. Et halvår, jeg er 27 år og fra Drammen. Halvor, ikke drit deg på. Jeg skal ikke drit deg på. Jeg har hørt at jeg er folkelig. Og det treffer. Jeg treffer det. Det er jo noe å gå ned de trappene her. Du vet hva du skal. Det er kjempeskummelt. Selv om han kommer fra Drammen, ta godt imot Halvor Johansson! Hallo! Går det bra? Ja, det går bra. Man må gjennom det ritualet. Det er veldig hyggelig å være her, altså. Det må jeg si. Oi, her smeller det. Det er veldig hyggelig å være her, og jeg vet at jeg er sikkert fjerde mann som sier det her i kveld, at det er hyggelig å være her, men jeg er den eneste som mener det. Fordi, ja, men det er sant. Fordi jeg bor på 19 kvadrat på Grønland. Så her er det jævlig hyggelig å være. Jeg hadde dratt hit allikevel, hvis jeg ikke skulle ut. Nei, det er sant. Jeg bor på hybel i en alder av 27. Det er jo kjemperart. Men jeg tok altså en leilighet usett fra Finn.no. Ikke gjør det. Det er veldig dumt. Ikke stol på eiendomsmeglere. Det er folk som ljuger i dress. Og tar veldig, veldig, veldig brede bilder av frukt. Og gjerne i rom ikke frukt skal være. Det er det de driver med. Jeg tok den leiligheten kun fordi det var lime på badet. Og tenkte sånn, her er det helt rått. Og det viste seg at det badet var helt rått. Det er masse fukt. Over hele, det vokser noe karse og... Så det er helt rått. Så... Nei, altså... Eiendomsmeldere skriver de der, dere har sett i prospektene, der er 70 sider om en toroms... Bare sånn tulletegneserie. Hva er det de driver med? Om leiligheten min så sto det, og dette er fakta. Om leiligheten min sto det at denne nyoppussede perlen... Ok, perle, ok. Denne nyoppussede perlen er en meget arealeffektiv leilighet. Og arealeffektiv, det betyr trangt. Veldig trangt. Og så sto det også at på badet er alt i en praktisk armlengdes avstand. Og det er kjempepraktisk. At du kan nå alt. Og så sto det... Det sto også at denne leiligheten på Tøyen Vest, som er en helt ny bydel, hvor bare jeg bor, men denne leiligheten på Tøyen Vest har meget spennende planløsning. Og spennende planløsning, det betyr at det er dusj på kjøkkenet. Og jo, men det er spennende, for du vet ikke om det er sjampo eller olivenolje. Du bare dusjer. Du tar sjansen. Her om dagen så dusja jeg hamburgerdressing. Det var spennende. Litt sånn, å, du har sylteagurk. Det er artig å lukte det. Det står, de er så svære, de blekkene. De må fylle det med masse tull. Og så et eget avsnitt i den blekka var... Det er så dumt. Et eget avsnitt var... I entréen så er det tilgang til de fleste rom. Å, og begge.
fordi jeg sliter med å finne ut selv på 19 kvadrat. Og hvor kan det andre rommet være? Der. Der hvor kneet ditt er. Der er det andre rommet. Ja, de er så ljuget, ass. Det... Og så står det også ting om, står ting om nabolaget. Alle nabolag er selvfølgelig et steinkast fra Aker Brygge. Med veldig liten stein kastet veldig hardt. Og så stod det også at leiligheten ligger i et meget urbant og pulserende bymiljø. Og det betyr at det er hasj å få kjøpt. I første etasje hos de svenskene. Der er det hasj. Og de svenskene bor i en veldig arealeffektiv leilighet, for der bor det 19 stykker. Det er én ting som ikke sto om den leiligheten, som burde ha stått øverst. Burde egentlig vært overskriften, burde vært «Hei! Har du lyst til å bli naboen til Mulla Krekar?» For det har jeg vært i 4 år. Og, det, og tenkte, det blir kjipt, men det har vært helt fint, for han har bare vært hjemme i 2. Folkens, det var veldig hyggelig å være her på Latvia. Kost dere masse videre. Takk for meg. Comedians backstage will talk about pretty freaking amazing things. Like, on some level, I don't even know if I can even share that with the audience, because it's like, a lot of the stuff is like so mind-blowing and like phenomenal that most people might just even be depressed knowing that they're not part of it. So I think I'm just gonna leave it there. Yeah. Tell me about the latest gig you've done, man. I did a show for IKEA. And it was now a couple of hours ago. I did a Fretex. Fretex? Yeah. And before Fretex, I did IKEA. How'd it go? Oh, it went very well. Very well. It went very well. Yeah? Yeah, it was fun. It was IKEA, and they were relaunching their new food. They have a new food focus. And they're talking about that it's all about the food. You know, they know that everyone who goes to IKEA, they don't necessarily are there to buy a table. No, they want food on the table to eat. So it's all about the food. That was the most confusing thing. Oh my God. Nothing that's new in my life now is I'm single now. And all my friends tell me, you gotta go on Tinder. But I can't do it. Can't handle Tinder. Here's the reason why. My generation, if we ask our parents, hey, Dad, how'd you meet Mom? Usually a good story there. But this next generation, every story is going to be the same. Hey, Dad, how'd you meet Mom? Well, like, I saw her face. And then I swiped right. And then I sent her a Snapchat of my dick. And then we were together. Somewhat depressing. The thing is, with all this social media going on, I don't even understand what's happening anymore. I was on Instagram today, and someone had posted a picture of food they'd ordered at a restaurant. What is the accomplishment here? Look what I did. I ordered it myself. Now, here's the thing. This has got to be a new phenomenon. I mean, before Instagram, when people got their food at a restaurant, they didn't pick up the plate and walk around and be like, everyone, look what I did. Do you like what's happening here? Who would like to comment on this? But when you break it down, Instagram's all about one thing. Selfies. Now, why do we take selfies? Why do we think we're so fabulous and amazing that we should be taking pictures of ourselves? Just, oh yeah, me. Ah, oh, so good. Personally, I think it's because the average Instagram user today has 100 followers. Jesus Christ had 12. So the average person is going, I'm 10 times more popular than Jesus. People need to see my face. But when you break it down, a selfie is pretty insane. If you go back just 15 years to the year 2000, a selfie is the equivalent of going up to people on the street with a picture of yourself going, please look at this picture of my face and answer 3 questions. Number one, do you like this photo of my face? Number two, would you like to comment on my appearance? And number three, would you like to follow me? I'm going that way. Thank you very much, Mr. Marvelous.
was such a rush. Oh my God, you just get on there. Like, everyone's applauding you. Like, oh my God, you're so cool. And it's like, oh yeah, I am so cool. But then you go off and the applause stops and then like you hate yourself again. And it's really like, then you gotta chase the next high of getting the applause. And then you go back out there and it's just like, oh, I'm refueling so hard. So, you know, it's pretty like some hardcore ups and downs being a comedian, but I love it. Nei, der er du jo. Hører du, sitter jeg hele tiden? Hei og velkommen til Latte Live. I dag skal vi se mange flinke komikere. Du kommer ned som går for deg, for du husker det fra du var liten. Og vi skal gå på en scene og skal fortelle vitser. Så er det mange voksne som skal le av det. Og hvis du synes at noen av vitsene er litt for slemme, så kan du spørre mamma eller pappa eller en annen voksen om å holde deg i hånda. Jeg vet ikke om dere husker at jeg har vært barne-tv-mannen. Er det noen som husker det? Så koselig! Det er gøy, altså. Det er veldig... det er liksom sånn at jeg savnet dere. Jeg savnet barna mine. For det var, jeg synes det var så gøy. Det har blitt så lenge siden å bli kjent igjen litt. Jeg ble kjent igjen av fedrene deres som sånn på byen. Da sto de sånn der, jøs, er ikke du barne-tv-mannen da? Skal du stå her og drikke øl? Så var det litt sånn, har ikke du barna, motherfucker? Skal du stå her og drikke øl? Du som har problemer, da. Men så forsvant liksom alt og sånn, ikke sant? Og så, men så har det begynt å komme tilbake, da, ikke sant? For nå først så ble jeg kjent igjen av sånne barn som ble redde for meg. Sånn, nå er det mer sånn guttegjenger på byen som... Det er Jonna, ikke sant? Det er fuckings Jonas. Fy faen, er gutta, det er fuckings Jonas! Faen, du var helt min da jeg var liten, ass! Skal du ha en shot, eller? Og da har du blitt gammel. Det er de som så deg på barne-tv og så spanderer sprit på deg på byen. Da skjønner du at du er for gammel, altså. Så det er koselig å bli kjent igjen. Altså, folk sier fortsatt veldig så mye sånn, «Å, du er så flink på barne-tv, så flink, så håper jeg hver dag, du er så flink». Jeg var jo ikke flink, det var jo ikke derfor jeg fikk jobben. Jeg ble jo kvotert inn. Det er sånn det er på NRK. Der må folk kvoteres inn. Jeg var på audition, gjorde en kjempedårlig jobb. Vi satt i sånn rom som dette, 800 søkere var på stillingen, så kom de ut og pekte på meg sånn, «Du har fått jobben». Og jeg var sånn, «What?» Og 799 andre hvite mennesker var sånn, «What?» Og da var det der skjønte det, «Kvote, mamma, pakka!» Det var kjempefornøyd, det var dødsbra. Ja. Men det er stress å jobbe på kvote, jeg vet ikke, eller ser ut som noen av dere sikkert er på noe tiltak. Det er stress å jobbe på kvote, for, i hvert fall, jeg hadde jo bare én, jeg var brun. Jeg er fra Oslo Vest og snakker vanlig norsk, så jeg hadde jo bare én kvote. Så jeg var livredd for at noen skulle komme og ta jobb i noen med flere kvoter da, ikke sant? Jeg jobbet jo sammen med Christian Strand, vi husker jo fortsatt han. Maybe, baby, I can be your way. Multitalentet Christian Strand jobbet jo også der. Og han har jo dobbelt så mange kvoter som meg. Han er brun og kineser. Så han pleide å mobbe meg hele tiden. Nå tar jeg jobben din. Så jeg var livredd for Christian Strand. Han må alltid hente kaffe til Christian Strand og sånne ting. Vi var redde. Du ser deg over skulderen hele tiden etter noen sånn kvotebondanse. Nå skal han komme inn og ta jobben din. En sånn fyr uten armer og bein som aker seg inn etter tennene. Bare, nei! Sånn, så ta jobben din. Jeg var livredde. Eller han der som kommer inn i sånn rullestol med sånn gasstank bakpå. Er dette barn- og ungdomsavdelingen? Da har du ikke jobb mer, vet du. Det var det jeg var redd for. Fader, så koselig dette er, altså. Nei, det er koselig å se dere, altså. Se her er hele butikken ute, og det er god sending. God sending, altså. Jeg pleier å ta mye buss i Oslo. Også, jeg vet ikke om dere har opplevd dette her noen gang, om dette har skjedd med dere. Før så var det sånn, hvis du skulle gå av bussen, så måtte du dra i sånn tau i taket og ding i sånn bjelle. Hele bussen stoppet, alle vinduer og takluker og alt. Du kunne gå ut hvor du ville, krabbe gjennom takluka som en inder. Gjør faen du ville, ikke sant? Men nå er det sånn at det blir sånn at du må trykke, så må du vente, så må du stoppe. Du må trykke på denne døra, så skal bare den gå opp for å spare miljø, eller jeg vet faen hva de driver med da. Men ikke sant, jeg skal gjøre det her forleden da. Jeg vet ikke om noen har opplevd det her. Du trykker, og så skjer det ikke noe. Og så opplever du det, du trykker, og så går ikke døra opp, og du får noen to sekunder med sånn totalpanikk. Du bare, nei, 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 nei. For nå vet du at du har to sekunder på deg til å velge. Skal du bli han psykopaten? Han der, hei! Hei, åpne opp bak! Hei! Hei! Åpne opp bak her! Hei! Sånn. Bussen er full av folk som skjønner hva som skjer.
bortover. De kan til og med, han som står ved siden av sjåføren, kan liksom, hei, det er en som skal av bak, men han bare... Nei. Jeg er ikke med på det opplegget ditt her, så du står der alene bak... Hei! Hei! Hamrer på døra, blir jo helt desperat. Så liksom, når det to sekunder, så jeg ble sånn, nei, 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 nei. Og så gjorde jeg sånn som sikkert på latteren deres å dømme, sikkert dere også ville gjort. Jeg går her på neste. Fuck it. Dette gidder jeg ikke. Jeg går her på neste. Og du føler deg så dum. Du prøvde å gå en buss og klarte det ikke. Ga på første forsøk. Du føler deg så innmari taper. Du står og skammer deg litt. Og så plutselig får du øyekontakt med han ene som så deg. Når du ser, og så står jeg, jeg prøvde. Jeg ga opp litt tidlig, men han sitter bare sånn. Det er så jævla luser, ass. Og hvis du blir han skriket til mannen, så passer aldri engasjementet med tempo du går av i. Hvis du går, hei, hvorfor, hei! Takk. Men faen, det skulle jo ikke noe allikevel. Du, tusen takk for meg. Det var kjempegøy å være her. Kos dere videre. Jeg fikk en melding i går, ja, om at hvis jeg ville, så kunne jeg komme og ta en 5 minutter. Ja, og det ville jeg jo, så da er jeg her nå. Ja, det er veldig gøy å være her, bokstavlig talt, som en kamerat av meg ville sagt. For han sier bokstavlig talt hele tiden. Han sier det hele tiden, og så bruker han det helt feil. For han kan si sånn... Ja, så kom jeg på det der forspillet, sant? Og der stod faen med eksen min, og seriøst, jeg fikk hjerteinfarkt. Bokstavelig talt. Fikk du det? Fikk du hjerteinfarkt bokstavelig talt? Altså, fikk du sånn blodpropp ned i kransarteriet i hjertet, så gjør at hjertet kunne sånn være trikkerflimmer. Bare står sånn og dirrer og ikke klarer å pumpe blod opp til hodet. Var det det som skjedde? Hæ? Eller ble du veldig overrasket? Fordi at det er to forskjellige ting, sant? Og det er veldig viktig å differensiere mellom de to, sant? Fordi at den ene, den krever sykebil, og den andre, den krever ingenting. Altså, det er aldri noe som har ringt til sykebil, sånn. Ja, sykebil, ja. Ja, du må komme med en gang, ja. Ja, den fyren, han er så jævlig overrasket. Ja. Ja, seriøst, eksen er her. Ja. Bokstavlig talt. Ja. Å se fotball med han, det er helt forferdelig. Helt forferdelig å se fotball med han. For sånn, midt under fotballkampen, så kan han plutselig si sånn... Ja, der var han der keeperen helt på bærtur. Bokstavlig talt. Var han det? Var keeperen på bærtur bokstavlig talt? Altså, gikk han ut av målet for å plukke bær? Eller gikk han litt langt ut i feltet når han egentlig burde stått på streken? For igjen, det er litt viktig å differensiere, sant? For den ene, den krever litt kjeft i garderoben, mens den andre, den krever fuckings demensbehandling. Viktig. Så synes jeg alltid det er sånn ekstra stygt når han sier det om Brann sin keeper. Om han Piotr Lesiewski. For han er jo polsk, sant? De plukker jo bær, det kunne jo faktisk være. Det er rar greie, det da. Folkens, kos dere videre i kveld. Jeg heter Ole Sohn. Som komiker så er vel jeg ganske egentlig tilbakelent og rolig og avslappet og sånn. Ikke for mye fiksfakseri utenom det som jeg har lyst til å formidle videre til publikum. Nå holdt jeg på å si noe kjempe så bra her, men jeg tror jeg skal... Wrap it up. Den verste tilbakemeldingen jeg har fått fra en publikum var for mange år siden når jeg skulle gjøre 2 sett for et oljeselskap som var på dritatur fra... De hadde begynt å drikke torsdag ettermiddag. Jeg skulle på lørdag kveld, så det sier seg selv at dette må jo gå til helvete på alle mulige plan. Så i pausen da, så var det en som kom bort til meg. For det var jo landsmøte i Autistforbundet der ute. Det var paddeflatt da. Så kom det en bort til meg og sa han, var det du som var i mikrofonen i sted? Ja, sa jeg. Ja, var det en beskjed? Skjønner du? Takk er det bra? Ja! Det var ikke måte på heller det, så får jeg bare... Jeg har det fremdeles veldig bra. Jeg må si at jeg er et relativt nytt menneske. Jeg har nemlig begynt å trene. Dette vet ikke dere, men jeg er på et ganske strengt regime, både kostholdsmessig og treningsmessig. Og det er et hint av man-boobs ennå. Men de er på vei ned der. Men uansett hvor kjekt du synes det er å kjæle med et par med bryster, når det er dine, så har du vært
veldig, veldig lenge alene før dette gir deg noe som helst. Og så har jeg en venninne da, som har en ganske spretten reol, og hun sa, vet du hva, jeg ser hvor du er på vei nå. Jeg har en sånn øvelse som jeg gjør hver kveld før jeg legger meg for å stramme opp hullene da. Så før du legger deg, så tar du 10 sånne, sa hun. Det er alt som skal til. 10 sånne. Ok, så jeg tok 10 sånne, kjente ikke en drit, jeg. Så jeg tok 10 til, og kjente fremdeles ingenting, så jeg ga på litt. Når jeg la meg, så hadde jeg vel tatt en 150-60 av de, tenker jeg. Når jeg våkna om morgenen, da. Da kjente jeg det. Men i armene primært, jeg fikk de ikke høyere enn her. Det var... Jeg skulle inn i dusjen og vaske hår, og fikk sjampo i hendene og prøvde å dytte hovet ned til... Så tenkte jeg, ja, jeg får jo vaske det jeg kommer til, da. Og når du får litt såpa på, ser du. Så blir det litt mer interessant med en gang. Og jeg fikk jo lyst til å vaske andre ting også, men det rakk jeg jo ikke ned før. Et par dager senere. Han var også inne på gluten. Er det allergiker i salen? Dette er ikke noe farlig å sove med. Alt er noe allergi. Ingen er allergisk mot noe. Fantastisk. Nei, men så bra. For det er en ting som jeg mener er en sånn helt moderne ting. Jeg kan ikke huske hele min oppvekst at det var en eneste rakker som var allergisk mot noe som helst. Det var et par som nøys litt på våren og sånn, men det må de tåle. Hvis mor mi hadde levert meg i barnehagen i 1969 og sagt han er litt laktoseintolerant han. Så jeg bare sagt, ja, jeg må få jo varme melk før han skal kvile seg, hva faen er problemet? Jeg har jo aldri hørt om det. Så det er noen sånn nytt piss som har kommet inn. Altså, nå er du ikke et fullt menneske hvis ikke du er allergisk eller intolerant mot et eller annet. Og det er heldigvis ingen da åpenbart her som er allergisk mot nøtter. For det er ingen spøk. Hvis jeg som mann, skal jeg få en liten fun fact om nøtteallergi. Hvis jeg som mann spiser paranøtter og ligger med en dame med nøtteallergi, så dør hun. Det er helt sant. Paranøtter er den eneste nøtten som gir en seksuelt overførbar allergisk reaksjon. Ja, du kan si at nøttene setter seg i nøttene på en måte da. Og blir meg over til neste mann. Det var sånn jeg fant ut at min ekskone var nøtteallergiker. Jeg trodde jo først at de gitt den av tidenes orgasme. Så jeg rakk jo å hente meg en kopp med kaffe, og hun holdt på enda. Hun ser jo ikke noe. Jeg tok en liten snap og sendte til kompisene mine. Se den orgasmen jeg har lagt. Så ut det var jo. Neste uke på Latte Live. Nå klemmer jeg litt på kroppen. Forstår du? Møtt? De er på sin første Tinder-date, da. At det er sånn, å fy fader, jeg vet ikke hva han heter. Ikke spør meg om. Jeg skal springe av Vasa da på baklenges med et jævla strykjern hengende fra pungen.